Ønsker vi å bygge på kristne verdier? Eller ønsker vi å sage av greina vi sitter på? For vi har den tanken om at mennesket er skapt i Guds bilde, som frie personer. Og vi tenker at staten skal være vår tjener, og ikke vår formynder. Vi vil støtte Israel 100%. Vi trenger noen som står opp for de kristne verdiene, og som tør å kjempe kampen.